För att få drømmastarve hackre utbygging mengan avgjørende lykjelen. Av okkar universitetet, Fróðskaparsetrinum, gjerne 1000 lesande, 30 utbyggingar og en i holdt 100 starfsfolk. Vi tar 5 fakultet, naturvisnadeldena, søv- og samflagsdeldena, delden for helse- og sjukkerøktavisende, forrømmadsdeldena og namsvisnadeldena. Hvert år blir en 300 nødt lesande av Setrinum, her av en i holdt trusfer under en masterutbygging her. Kanskje du en tarra, hever du en bachelorutbygging, men manglar i utbyggnaden for ordentlig å kunne bjøde fram av arbeidsmarknaden. Kom så av Setri og teg en master og til dømes helsevisendom, politikk, omsiding, løgfrøye, førskon, sosialvisendom, eller samfellsplanlegging. Eller du hever kanskje en master, ja, men hvor så ikke teg serføringastig fullt ut og fer under PhD-lester av Setrinum? PhD-lester 3 åra granskingarutbygging som kravd for å kunne få starv som granskare av universiteten og granskingarstånden. Mång nuttomans virke, særlig slik som menna nudjar vörur og tjenestor, setter folk ved PhD-utbygging og starv. Ved løtene 20 PhD-lesande innskriva av Fróðskaparsetrinum. Og vi vilja fein hjelpa til å komme i gang til eisene. Vi tar veleiarar, ivelite ved grunnar og søkja futsingur, og vi hjelpa til ved å få tøynar omsøkner gøskutryggeier. Sett du i samband med granskingar og framtagsendene til okkon, og vi hjelpa til av vi. Kom og setre. Her kvesset du tar vite og fyller lykjelen til drømmastarven.